Bergenssvømmerne, klart i føring Brundis Rune Hansen, første 50, klasse for seg på 26,88. Bærum på andre, Madla på tredje. Brundis Rune Hansen. Og der Madla på andre plassen, og Bærum svømmerne på tredje. Åpner på sterke 57-56-30. Madla 57-00, Bærum svømmerne 58-10. Bergen svømmerne andre etappen, Elin Haugland. Madla har Lotte Miller, og Bærum svømmerne har på andre etappen Klara Farkas. Det Yrijenta mellom Bergen svømmerne og Madla svømmeklubb. Det ingenting som har avgjort når vi har undergjort de første to etappene. Bergen svømmerne med Elin Haugland fremdeles i føringen foran Madla. Bergen svømmerne Madla, og så er det Bærum svømmerne på tredje. Lambasæter på fjerde, og Vestland svømmerne på femte, og Asker på sjetteplass. Fremdeles er det Bærum på tredjeplassen, Lambasæter på fjerde. Madla avslutter med Eva Marie Dobbel Østhus. Bergensvømmerne har Andrea Hirstad. Bærumsvømmerne på siste etappen har Andrea Vestby. Kommer inn her i mål og slår inn på 3.50,17. 3.50,17 norsk underrekord av Bergen svømmeklubb på 3.49,12. Bergen svømmerne på andre 3.52,26.